Sjef Luftforsvaret, skolesjef, generaler, øvrige kollegaer. Når jeg liksom har vært her og sett i foredragen her, da, så er jo beklagelig at marinemusikken står fast nede i bakken her på grunn av snøkaoset. Og så bekymrer det meg litt grann at opplæringskittet for F-35-pilotene går i duplo. Men det er jo en utvikling det også. Der, ja. For å tilnærme meg tematikken som jeg er blitt bedt om å snakke om, så har jeg tenkt å si litt om bekjempelse i det maritime domenet. Gå litt, starte litt bredt og gi en kort beskrivelse av sjømaktsbegrepet og hvorfor kontroll i det maritime domenet er av stor betydning. Så skal jeg se litt om de maritime krigføringsområdene, og hvordan en maritim styrke prinsipielt organiserer seg, og da spesielt innenfor krigføringsområdene. For det er litt viktig å ha det, å forstå det operative organisatoriske innretningen i en maritim styrke, for å se de samhandlingsmulighetene som finnes med hær og luft innenfor krigføringsområdene. Så avslutningsvis så vil jeg belyse utfordringene innen maritim krigføring, og så vil jeg da selvfølgelig se inn i dette forumet, se og trekke linjene til fremtidig samarbeid med F-35 og P-8. Når det gjelder sjømakt, så er jo det et redskap for å ivareta nasjonens interesser. Sjøforsvaret bidrar daglig til å ivareta Norges interesser gjennom forsvarlig ressursforvaltning, støtte til diplomati og det å demonstrere et nødvendig terskelforsvar, alene eller sammen med allierte. Sjøforsvaret må gjennom hele sitt virke være i stand til å fylle rollen innen de tre sidene i Ken Boots sjømaktstriangel for å være relevante. Og jeg tar frem denne modellen her fordi at jeg ønsker å understreke at innen sjømakt så har begrepet bekjempelse en utvidet betydning. Effekt av sjømakt er ikke bare den som oppnås ved å levere ild i målet. Det omhandler også effekten av som oppnås innen tilstedeværelse og myndighetsutøvelse, i tillegg til krigføring som representerer handlinger i den øverste delen av konfliktskalaen. Så hvorfor er det viktig å ha kontroll i det maritime domenet? Og jeg vil trekke frem to hovedmomenter, økonomi og samfunnssikkerhet. Sjøfartsnasjonen, oljenasjonen, det er jo begreper som vi benytter, og Norges velstand er i stor grad hentet fra havet. Og det også understreker at olje og sjøfart er en av hovedinntektskildene for den velstandsbyggingen som vi har i nasjonen. Og vår geografiske beliggenhet og lange kystlinje, det gir oss en unik tilgang til havet, og derav en økonomisk zone med store ressurser. Vi forvalter et enormt område som er 7 ganger større enn fastlands-Norge. Og vi opplever at tilgjengeligheten øker i utstrekning, og aktivitetsnivået øker i takt med polisens tilbaketrekking. Så hva med samfunnssikkerhet? Jo, som vi ser på bildet her til høyre, 90% av all import og eksport transporteres langs sjøveien. 70% av all nasjonal vareflyt skjer langs kysten. Lammes dette, så er vi svært sårbare, Og med nåværende logistikksystem så er lagerbeholdningene minimale. Et annet viktig moment er at hoveddelen av all datakommunikasjon, herunder alle internasjonale finansielle transaksjoner mellom Europa og Amerika, skjer via kabler på havbunnen over Atlanterhavet. Vist øverst til venstre der. En motstander som ønsker å påvirke Europa, Norge, kan benytte en rekke virkemidler for å oppnå sin vilje. Virkemidler som er hybride og som ikke innbefatter bruk av tradisjonell våpenmakt. Dette er jo selvfølgelig ikke en ren nasjonal oppgave, men sjømakt og sjøforsvarets bidrag er å kunne være en alliert aktør inn i en sånn innsats. Og krigføring, det er evnen til å sette makt bak håndhevelse av vår suverenitet, forsvar av norsk territorium eller norske interesser, og dette er jo som velkjent et av statens aller alvorligste maktmiddel. Det eksisterer tre grunnleggende sjømaktsteoretiske grunnbegreper.
det jo maktprojektion, sjøkontroll og sjønektelse. Maritim maktprojektion, det jo anvendelsen av, eller trussel om anvendelse av sjømakt, og har til hensikt å påvirke operasjoner på land. Vi har nærprojektion og fjernprojektion. Nærprojektion, det støtte til amfibieoperasjoner, det å sette styrker på land. Fjernprojektion representerer en mer havbasert makt i form av hangarskip og lignende. Det en svært begrenset kapasitet som vi maritimt har i Norge. Sjøkontroll derimot er muligheten innenfor gitte begrensninger gitt i tid og rom for å kunne utnytte et sjøområde for egne formål. Sjøkontroll går i praksis ut på å beskytte fartøyer og infrastruktur på havbunnen mot trusler fra ubåter, overflatefartøy, fly og miner. Sjøkontrolloperasjoner må derfor inkludere anti-ubåt, anti-overflate og anti-luftoperasjoner, samt minerydding. I et multitrusselscenario må samtlige operasjonstyper lykkes for å holde risikoen innenfor en rimelig ramme. Sjønektelse er å hindre en motstander å kontrollere et sjøområde, uten selv å være i stand til å kontrollere det. På samme måte som for sjøkontroll omfatter dette alle krigføringsområdene, men ved nektelse så vil vi være avhengige av at kun ett av domenene lykkes for å kunne definere at nektelse er oppnådd. I praksis betyr dette at sjøkontroll er noe vi evner å etablere i et avgrenset område og over en begrenset periode av tid. Et mottaksområde for alliert støtte er et eksempel på det. Sjønektelse kan derimot utøves i et større geografisk område og holdes over lengre tid, fordi dette krever en oppnåelse kun i ett av domenene for å lykkes. En maritim styrke er organisert etter en tradisjonal NATO-struktur med en CTF på toppen, en Combined Task Force, og en underliggende CTG og ulike CTU-er, task units, som da er underlagt deretter. Det som er spesielt i maritime operasjoner er at det er et nivå i dette hierarkiet av sjefer, der det er utpekt en officer in tactical command. Og den sjefen som er officer in tactical command, han kontrollerer også de ulike krigføringsområdene og utøvelsene det på et taktisk nivå. Og innenfor hvert krigføringsområde så utarbeides det spesifikke taktiske ordre og retningslinjer for utøvelse av krigføring. Det vil si det at den som er ansvarlig for undervannskrigføringen gir sine detaljerte retningslinjer for den type krigføring og tilsvarende på de andre krigføringsområdene. Disse opptaskene gir detaljert styring av innsatsen i området og også identifiseringskriterier, releasekriterier og videre spesifikke føringer for hvordan ta ut et mål. Å ha kjennskap til dette hierarkiet er viktig når vi da skal integrere andre enheter inn i den type krigføring, hvis de skal ledes av en maritim styrkesjef. Så hva betyr dette i praksis? Jo, det betyr da, som jeg sier, at dersom en maritim styrke enten skal bli støttet i en fellesoperative ressurser, eller inngå i et fellesoperativt nettverk, som for eksempel innen luftkrigføring, så må vi ha et fellessett med detaljinstrukser, som våre maritime opptasker, slik at det er et felles sett med identifiseringskriterier, prioriteringer og handlemåter for å håndtere oppdukkende trusler. Utfordringsbildet innenfor maritim krigføring. Find, fix, target, engage. Find, fix, track, target, engage, assess. Dette er the kill chain, eller F2T2EA, for de som er opphengt i den type forkortelser. Og det er hele prosessen fra å finne et mål og helt frem til å gjennomføre en battle damage assessment for å avgjøre om en våpenleveranse hadde ønsket effekt. For en maritim styrke så gir de første fasene i denne kjeden, altså det å finne og trekke og følge et mål, ulike utfordringer i de forskjellige domenene som vi opererer i. I undervannsdomene så er det selvfølgelig utfordrende, fordi vann som medium gir begrensede rekkevidder.
Overflatekrigføring gir utfordringer fordi at på grunn av jordkrummingen og antennehøyden så er rekkevidden på sensorene våre begrenset. Og i luftkrigføring så er målets lave radar cross section og høye hastighet en begrensende faktor for den reaksjonstiden vi har og muligheten for å treffe tiltak for egenbeskyttelse eller å ta ut målet på lengre avstand. Evnen til å detektere og engasjere en fiende i hvert av de ulike domenene har en stor betydning for maritim kampevne. Og hvis vi skal være i stand til å etablere sjøkontroll eller sjønektelse, så er vi avhengige av at vi mestrer alle aspektene av dette. Og selv om våpenanvendelse ikke alltid er, som tidligere nevnt, det er en del av det, så fordrer det at vi i den ytterste konsekvens evner å levere våpen effektivt. Så, avslutningsvis, om felles operativ utnyttelse av sensor og effektor. Når oppdraget til en maritim styrke tilsier bekjempelse av mål som ligger utenfor styrkens evne til innsats, sensor, altså evne til å enten ha det på sensor eller bruke effektor for å ta det ut, vil styrkesjefen nominere disse som mål i en felles operativ innsats. Det kan enten skje gjennom en ordinær targetingprosess eller i form av at vi, en maritim styrkesjef blir tildelt styrker fra operasjonelt nivå for felles oppdragsløsning. Som nevnt er maritime plattformer sensorhøyde innen overflatekrigføring en gitt begrensning. Og vi har en rekkevidde som i mange tilfeller er betydelig lengre enn det som vi har med våpenrekkevidde som er betydelig lengre enn det vi har på sensorrekkeviddesiden. En kombinasjon av eksisterende sensorer innenfor den maritime styrken er en mulighet for å utnytte våpenrekkevidden. I mange tilfeller så vil da støtte fra andre fellesoperative ressurser, og da spesielt luftfartøy, øke sensordekningen betydelig. Så i Norge så vil P8 i kombinasjon med NH90 gi en fregatt betydelig økt sensorrekkevidde under vann. Tilsvarende så forventer vi at bruk av F-35 til støtte for maritime operasjoner, selv om vi så at akkurat den maritime delen var begrenset omfang, så vil det øke den maritime slagkraften. Og når sensor og effektor ikke utgjør samme plattform, så må vi utveksle informasjon og evnen til å levere våpen på eksterne data. Og informasjonsutveksling og koordinering av felles operativ ild stiller krav til både materielle prosesser for å lykkes. Og for å lykkes så må vi ha en felles evne til å kommunisere. Både sambands- og linkestyr på enhetene samt tilhørende infrastruktur må være på plass og være interoperable. Videre så kreves det en inngående kompetanse for å sette opp et sånt linknettverk, slik at informasjonsflyten fungerer og presisjonen i informasjonen som utveksles er nøyaktig nok. Allerede på et sånt stadium så er det mange mulige feilkilder for en felles operativ innsats. Videre så kreves det best mulig kjennskap til målet som skal bekjempes. Målets evne til egenbeskyttelse har betydning for valget av innsatsmiddel. Det er en del av planprosessen og utarbeidelse av ordreverk for stridsteknisk gjennomføring innenfor de ulike krigføringsområdene. En fiendtlig enhet som har god luftvernkapasitet vil bli nominert som et prioritert mål for bruk av torpedo. Videre så vil en fiendtlig styrkesammensetning være styrende for valg av antall missiler og hvordan disse best mulig effektivt skal benyttes. Og sist, men ikke minst, så er det å velge rett treffpunkt med våre høyteknologiske våpen og finne mest mulig treffpunkt på fiendens fartøy for å få best mulig effekt med lavest mulig antall våpen. For oss i maritim kontekst så er våpenøkonomisering avgjørende for det å kunne ha tilstrekkelig slagkraft. Som jeg har prøvd å anskueliggjøre, så krever effektivt samarbeid mellom maritime enheter og andre fellesoperative enheter gode forberedelser, tett koordinering for å få god effekt i en maritim bekjempelse. Hvis vi da tar et steg tilbake og tenker over det som er femte generasjons kampfly fremste egenskaper, dette med stelt å kunne operere tett på fienden uten å bli oppdaget, så krever denne koordineringen mye arbeid i forkant og et systemunderstøttelse som gjør at vi kan opprettholde den evnen til å forbli udetektert. Etter min mening så ligger løsningen ved å følge to hovedoperasjonslinjer. Den første omhandler infrastruktur, kompetanse og organisering.
Effektuttaket av en så stor investering i høyteknologiske kampfly og i maritime patruljefly som P-8 ligger i at vi evner å bygge opp en tilstrekkelig robust støttestruktur som rundt hele systemet. En sambandsstruktur og en robust organisasjonsstruktur med kunnskap om utnyttelse av systemene avgjørende for informasjonsutveksling og tett integrasjon. Vi må bygge kompetanse gjennom samarbeid og deltakelse med andre aktører som dyktige på dette området. For det vil gi oss detaljkunnskap for å kunne utnytte denne type teknologi. Vi må satse for å lykkes, og det vil kreves et krafttak for å kompetansemessig for å få dette på plass. Den andre operasjonslinjen omhandler av samhørighet. Vi må bort fra den søyletenkingen. Skal vi utvikle effektivt samarbeid og samvirke, så må det øves og trenes tett. Vi må evne å fokusere utover egen forsvarsgren og se det potensialet som ligger i både nettverksintegrering og kapasitetenes styrker og muligheter. Og da må vi bort fra sporadiske aktiviteter hvor det gjennomføres en samøvelse når fartøyene seiler forbi Ørland og vi rekker et par flybys i det vi passerer forbi. Mitt ønske er minst en periode i året hvor vi har et slikt taktisk utviklingsprogram i tett samarbeid mellom luft og sjø, der vi faktisk setter av tilstrekkelig tid, vi får gjennomført ulike taktikkutvikling, vi setter oss sammen og vurderer, og vi gjør det på nytt igjen og ser hva som fungerer fra gang til gang. Så oppsummert. Sjømakt er et bredt begrep, og Sjøforsvaret leverer daglig effekt innen mange domener. Maritim bekjempelse begrenses av det domene det gjennomføres i, og sensorrekkevidden er som oftest kortere enn våpenrekkevidden. Evnen til bekjempelse i det maritime domene øker derfor betraktelig ved samarbeid med fellesoperative sensorer og effektorer, og da primært luftbårene. Effektiv informasjonsutvikling krever en robust infrastruktur og en kompetent organisasjon for å konfigurere og utnytte denne teknologien. Vi må satse på utdanning og kompetansebygging, og ikke minst skape arenaer hvor både kvinner og menn kan samles og utvikle taktikker og prosedyrer som gir oss best mulig effekt ut av våre høyteknologiske plattformer. Takk for oppmerksomheten.